Aysan, at jeg ble ferdig med den askesuger-episoden min, så fant jeg ut at den fungerte greit, den, men slangen var litt kort. Det var den slangen her. Så hadde jeg en gammel støvsuger da, med slange. Som gjør at den blir i hvert fall fordoblet. Kjøpte jeg noe gaffateip, men det ser ikke noe særlig fint ut, så jeg tenkte jeg skulle prøve med noe sånn vulkaniseringsteip, heter det. Og det er nemlig denne her. Så da skal vi se hvordan det blir. Det hadde jo satt seg bra da. Gaffateip er jo fin til mye den. Fin gråfarbe. Vulkaniseringsteip heter det, ja. Brukte det et par tilfeller tidligere. Jeg har skjøt av noe. Den er sort i utgangspunktet. Nå tar jeg den enden der. Begynner jeg der, tenker jeg. Det var ikke meningen. Skal den låse seg i den andre delen? Litt for lang ende. Sitter den der. Så kan jeg skjære rett den. Sånn. Strekker jeg den. Drar rundt. Slutter sted. Strammer jeg rundt her. Jeg skal kutte den her, og så ta den i flere avdelinger. Den legger seg fint rundt forhøyning her også. Så legger den rundt der det stoppet. Den overlapper. Så går jeg videre. Kom det en del bøss på her nå da. Det gjør ikke noe.
skal ikke gi noen skjønnhetskonkurranse det her. Bare holde tett. Det her får du vel kjøpt på Biltema og jula og sånn. Så avslutter jeg her. Tenker jeg. Når det har fått stått i romstemperatur en stund, så blir det tent hel ved. Det var noe annet, det. Det er noe forhøyninger bare. Så jeg skal ta litt rundt her nå. Her er jo en skjøt egentlig. Kjennes ut som strikk nesten. Det klever seg til de andre delene, så det er sånn. Så tenkte jeg skulle støvsuge litt rundt her.